God formiddag. Superenkel forskning viser at det råder minst to hovedteorier etter store kriser. 1. Alle spillereglene er kastet om. Eller 2. Ta det med ro. Alt blir som før. Sannheten ligger som regel et sted midt imellom. Det vi vet er at fremtidens arbeidsliv kommer ikke til å se helt ut som dagens arbeidsliv. Og etter halvannet år på hjemmekontor for mange av oss, slett ikke alle, så lurer vi på hvor vanlig slikt fjernarbeid blir, og hvordan det ikke minst påvirker arbeidet. I regi av Statens arbeidsmiljøinstitutt så spør vi derfor i dag, hva gir et godt arbeidsmiljø og dermed et godt arbeid? Hvor mye fjernarbeid er bra, hvor mye frivillighet skal det være, og hva er best for jobben som skal gjøres? Altså ikke hva som nødvendigvis er mest komfortabel for arbeidstakere, eller hva som passer ledelsen i virksomheten best, men hva gir best arbeid i sum? For dersom vi finner ut av det, så kan vi kanskje også si noe om for eksempel hva fjernarbeid betyr for sårbare grupper i arbeidslivet, eller de som har falt utenfor og de vi gjerne skulle ha inn igjen. Vi skal altså ikke snakke om hva hjemmekontor betyr for distriktspolitikk, eller samferdsel, eller boligpriser, men hva det betyr for arbeidet. Og du møter ledere av de største tankesmiene i Norge, i tillegg til HR Norge-sjefen og direktør i STAMI, Paul Molander. Og det er du som starter, Paul, for STAMI har gjort en kunnskapsoppsummering som samler den mest relevante og beste forskningen på hjemmekontor, og hva det gjør for arbeidsmiljøet. Og du skal forsøke å løfte denne samtalen litt, i hvert fall få oss til å løfte blikket. Så, Paul Molander, professor og direktør ved STAMI, vær så god. Takk, takk. Nå står vi ved et veiskille. Det er siste dagen i september i 2021, og veldig mange lurer på hvordan skal vi rigge arbeidshverdagen fremover. Vi har lagt bak oss en periode som egentlig har vært en kjempestor suksesshistorie. Vi har egentlig mot alle odds klart å opprettholde høy grad av godt arbeid og produktivt arbeid gjennom en helt ekstrem situasjon. Og så står vi jo nå og kanskje legger vekt på de erfaringene der som har vært i en dugnadstid. Det har ikke bare vært smittevernsdugnad, det har like mye vært en arbeidslivsdugnad. Og vi også må huske på at effektene av den type ting som vi har vært gjennom, de kommer ofte litt på lang sikt. Så erfaringsgrunnlaget vårt er egentlig veldig svagt, men vi er veldig begeistret fordi vi har fått det til, og vi kan slå oss selv på skuldra og være veldig stolte av det vi har gjort, og vi har også lært masse som vi absolutt skal ta med oss videre. Men, hva skal jeg se fremover? Fordi det er jo ikke akkurat fredstid, hvis man skal bruke et sånt uttrykk vi kom fra. Hvis man ser på hva som er driverne i samfunnet rundt oss for tiden nå, så er det mange store endringer som påvirker samfunnet vårt, og som da har sagt, eller gjort sitt til at vi har sagt at arbeidslivet må omstille seg ganske kraftig, uavhengig av korona. Og så har jo denne luringen her kommet på toppen, og for så vidt katalysert og forskyndet, og også gjort uttrykk av noen av disse endringene litt annerledes. Og det som er den store, kanskje vanskelige saken i Norge og i store deler av vestlig verden, er jo egentlig velferdsstatenes kraft, og hvordan vi skal klare å bære kraft, og hvordan vi skal opprettholde disse her. Dette er en figur fra perspektivmeldingen som regjeringen, den avtroppende regjeringen legger frem på slutten av hver periode, som jo for så vidt er Norges skumleste figur. Den viser at statens inntekter vil gå ned presumptivt de årene foran oss, og statens utgifter vil gå opp. Det skyldes mange forhold som vist på forrige figur, men først og fremst en eldrebølge som vil feie over oss og et forventet dropp i oljeinntekter. Så dette er jo det som samfunnsøkonomene kaller haikjeften, og som egentlig er bad news for det norske samfunnet, for det norske velferdstilbudet, hvis vi ikke klarer å lokke den kjeften. Og det vi skal lokke den kjeften med, hvis vi skal løfte blikket og tenke stort, det er sysselsetting. Vi skal få flere i arbeid, flere til å bidra. Og da er det jo sånn at det med å være fremtidens arbeidstagere da, som skal gjøre dette her, og da har jeg veldig ofte fått spørsmålet, hvem er fremtidens arbeidstager? Og da forventer man ofte svaret at dette er en ung, dynamisk, digital, kompetent person med stor læringsevne og evne til å forandre seg gjennom et langt yrkesliv og få på kompetanse hele veien. Og det er selvfølgelig ikke feil, men egentlig er svaret hvis vi skal tenke stort, flest mulig. Vi må få flere inn i arbeid, og dette er jo noe som det er tverrpolitisk enighet om, er en av de store faktorene som vil avgjøre hva slags liv vi skal leve, og som næringslivets premisser og konkurransekraft fremover. Vi er avhengig av å få flere inn i arbeid, fordi det norske arbeidslivet har vært så godt organisert, så godt sammensatt, hvor dette er godt innøvd i en del av de ordningene vi har, som har også preget arbeidsliv og trepartssamarbeidet.
Hvis vi skal se på fjernarbeid som fenomen, så det jo mange ting som har vært trukket fram som positivt. Veldig mange har lykkes godt med å få fram viktige agendaer, som også jeg har stor respekt for at skal være med å prege debatten. Vi har snakket om at dette bra for miljøet, at vi kan reise mindre, vi kan fyre mindre, kanskje vi skal kutte på arealer og så videre. Samferdsel, mindre behov for veier og også mer bærekraftig kollektivtransport, hvor det ikke blir så trykk på det. Mange sier at vi kan opprettholde distriktspolitikken og snu den negative trenden med oppkonsentrering i de store byene. Så kan du jobbe hvor du vil i landet. Og mange snakker om at dette er også bra for virksomhetene. Vi kan spare penger rett og slett på arealer og på driftskostnader. Og så er det ikke minst det med arbeidstakernes forventninger og egne vurderinger av effektivitet og produktivitet, inkludert ønsker om bedre balanserte liv. Og der har jo mange undersøkelser vist at eldre arbeidstakere synes de har vært mer produktive hjemme, for eksempel, fordi de ikke har blitt forstyrret så mye. Mens yngre arbeidstakere har rapportert egentlig litt i den andre skalaen, hvor de ikke har fått hjelp fra de med mer erfaring og kompetanse for å komme i gang og få støtte til å gjøre en god nok jobb. Så de forstyrrelsene som de eldre arbeidstakerne litt sånn svart-hvitt opplevd, har vært egentlig netto tap for de andre. Og så må vi tenke, hva er best totalt sett? Den debatten har vært litt borte, kanskje. Og så er det jo selvfølgelig et godt arbeidsmarked, og vi forventer at det vil bli enda bedre fremover. Og da er det sånn at arbeidsgivere føler at de må konkurrere om arbeidskraften, og at de av den grunn ønsker å strekke seg langt for å møte forventningene til en økende andel av folk som forventer at nå skal vi jobbe mye mer hjemme, for det har vi syntes vært ålreit. Så glemmer vi kanskje at dette har vært i dugnadstid, og at vi også har surfet på en kulturell kapital som vi har bygd opp fra før pandemien. Så er spørsmålet, hvor mye må vi være på jobb da, for å fylle opp den kulturelle kapitalen igjen? Og det er det noen som mener vi skal gjøre rundt kaffemaskinene. Jeg tenker at vi bør løfte kanskje debatten litt og se på de store driverne her. Så burde vi ikke egentlig snakke mer om hva kunnskapsbasert, hva som gir best arbeid? Og så bør vi også diskutere hva er det vi potensielt endrer her da, av viktige faktorer som har vært helt avgjørende for norsk arbeidsliv, og også for norsk konkurransekraft. Dette har vært næringsvennlig i mange sammenhenger. Jeg skulle ønske at vi kunne klare å løfte den debatten der, i stedet for å bare tenke hvem skal betale for PC-en, eller det er bra for meg å jobbe hjemme, for da kan jeg hente tidlig i barnehagen. Så kan vi jo se hva kunnskapsgrunnlaget. Vi har gjort masse rundt i norsk arbeidsliv, temperaturmålinger, men egentlig så er det ganske svake målinger, tversnittsundersøkelser, som ikke har veldig stor verdi når det gjelder i hvert fall kunnskapsnivået, så det er svagt grunnlag. Og noen av dem peker en retning av at dette er veldig bra, og det vil vi fortsette med. Andre peker helt motsatt og sier at 4 av 5 synes det er tyngre jobb hjemmefra, nei takk til fast hjemmekontor og så videre. Det store bildet er vel at de fleste ikke har lyst på bare hjemmekontor, men de har lyst på noe mer enn det vi hadde før. Det er jo utgangspunktet. Og på basis av det så har Stami gjort en kunnskapsoppsummering, hvor vi har sett på alle de faktorene som kan påvirkes av fjernarbeid før pandemien startet, fordi da var det normalsituasjon. Og konklusjonen vår er at dette er veldig litt studert. Det har vært et tydelig sånn HR-fokus i det man har studert. Man har sett på individfaktorer som går på lojalitet til jobb, hvordan man opplever tilhørighet til jobb og så videre, men ikke så veldig mye på de organisatoriske faktorene, og ikke de tingene vi vet har betydning for arbeidsmiljø. Så vet vi at studiene har hatt lav kvalitet, det har vært tversnittsstudier. Og så er det sånn at hovedfunnet er at det gir jobb-privatlivutfordringer over tid. Nettopp det som mange oppgir nå etter en kort tid, i en veldig unormal tid, som positivt, ved at de har fått bedre balansert liv, de slipper å pendle, de kan hente i barnehage og så videre. Men forskningen viser relativt entydig at over tid så gir det jobb-privatlivutfordringer, som vi vet også er assosiert med sykefravær, frafall og også uhelse. Og så er det noen positive ting knyttet til dette her, og produktivitet og arbeidsmiljø, og det er at hvis arbeidet er konsentrasjonskrevende, og det er uten særlig krav til samhandling, så er det positivt å kunne jobbe noe hjemmefra. Spesielt hvis du har en arbeidssituasjon hvor faktisk det er sånn at du ikke får konsentrert deg så godt på jobb, at man kanskje har dratt kontorlandskapsløsningene litt for langt. Så er også det tydelige hovedfunnet at dosen må ikke være for stor. Du må også ha en andel dose på jobb, en stor dose på jobb i forhold til det du skal ha hjemme, for nettopp å bygge den kulturelle kapitalen, bidra til samhandling, få dette til å flyte, og så må det være frivillig. Det innebærer at du må ha en mulighet til å gå på jobb hvis du vil, og den må være reell. Så her er det egentlig god grunn til å trå forsiktig, og jeg stiller jo spørsmålet om, gjør vi det? Har vi husket å løfte blikket godt nok? Fordi det er jo sånn at hvis man skal se på
den viktigste tingen som kjennetegner Norge, som har gitt oss egentlig et stort internasjonalt konkurransefortrinn, at i norsk arbeidsliv så får vi lov til å være med å prege arbeidet og prege kravene i arbeidet, slik at vi får være med å bestemme mye innenfor den ramme som er satt av arbeidsgiver. Og så balanserer vi det, for det er utgangspunktet en risikofaktor, med at kravene som stilles også må være høye. I og med at kravene som stilles til arbeidet, det er ikke bare krav for arbeidsgiver, det er også krav vi stiller til oss selv. Og hvis du får til høye krav, som vi er nødt til å ha i norsk arbeidsliv, fordi vi er et høykostland, med høy grad av autonomi, så er det en gullformel som vi har surfa lenge på. Og det er jo viktig for oss at vi opprettholder det videre. Og det vi gjør nå i disse tider, når vi tenker mer fleksibilitet med hjemmekontor, arbeidstaker skal få bestemme mer, tillit og så videre, så rokker vi ved de balansene her. Da skal vi vite hva vi i hvert fall gjør. Og så er det sånn at inntil tre vokser inn i himmelen, og vi er på høyt på autonomi fra før. Spørsmålet er hvor mye mer autonomi tåler vi på toppen. Det er en viktig diskusjon. Så er det sånn at hvis du skal inkludere folk i arbeidslivet for å få økt sysselsetting, det er alt for mange som står utenfor, så er det en grunn til at de står utenfor. Det er mer sårbare individer. Hvis du skal få inn de, så er de nødt til å ha sosial støtte, tett oppfølging, lederoppfølging og komme i knallgode arbeidsmiljøer. Det viser forskning at det er ikke veldig lett å få til det hvis de blir sittende hjemme alene på hjemmekontor. Så er det også sånn at vi har en utfordring i forhold til helsevesenet fremover. Vi trenger mange flere varme hender i helsevesenet, både i den private og den offentlige delen av helsevesenet. Og det som vil være vanskelig er å rekruttere folk til de yrkene. Hvis det er sånn at vår løsning er at vi skal rekruttere folk inn i de yrkene hvor det er ingen muligheter for fjernarbeid, at vi, løsningen vår, hvis det er at vi skal gi enda mer fleksibilitet, så de som kan ha det fra før, eller ha mest fra før, så tror jeg vi kan få en utfordring. Så flytter vi kanskje også tyngdepunktet i det organiserte arbeidslivet. Vi snakker om fleksibilitet, det var noe arbeidsgiversiden snakket om før. Nå er det arbeidstagersiden som snakker om det. Og så er det jo sånn, har vi ansvar for noe større enn hva vi selv synes er best, eller hva virksomheten synes er best? Ja, i Norge har vi lang kultur for et organisert arbeidsliv, hvor vi har tatt de store beslutningene sammen, og vi har løftet oss opp til å være et av de mest konkurransekraftige arbeidslivene vi har, fordi vi ser utover oss selv. Og det må vi opprettholde fremover hvis vi skal opprettholde norsk konkurransekraft. Og det er kjempeviktig å ha med de elementene også i den store debatten om hjemmekontor. Så da synes jeg vi skal kjøre debatt om dette her. Takk for oppmerksomheten så langt. Takk skal du ha, Pål. Det er nesten så jeg får lyst til å gi en applaus. Bra oppspill. Altså, vi skal plukke opp disse tingene litt sånn trinnvis, både inkludering i arbeidslivet, autonomispørsmålet, eller altså frihetsspørsmålet, fleksibilitet, samhandling og læring, og ulikhet i arbeidslivet. Starter med deg, Kristin Clemet, velkommen. Altså, fremtidens arbeidstaker, sa du, det er ikke den nødvendigvis teknologi, kompetente, det er det også, men det kan være folk flest. Men la meg være enda spissere. Kanskje fremtidens arbeidstaker er den som nå er ufør. Vi må ha flere tilbake i arbeidslivet, og vi må beholde flere. Fjernarbeid og den debatten vi nå er inne i, sett i forhold til inkludering, hvor vil du starte da? Jeg vil starte med å si at det vi vet er jo det du sa om perspektivmeldingen, at hvis vi vil opprettholde den velferdsstaten vi har, altså den generøse velferdsstaten, så er en av de i gåsøene enkleste tingene vi kan gjøre, det er å arbeide mer og være veldig produktive. Hvis vi skal arbeide mer, så er det i prinsippet to måter å få til det på. Det ene er at vi som allerede arbeider, arbeider mer. Det fikk vi til en del med pensjonsreformen, at folk i min alder jobbet mer enn de ellers ville gjort uten reformen. Og så er det å få de inn i arbeidslivet som nå står utenfor, og som gjerne vil og kan arbeide, helt eller delvis. Det tror jeg er en vanskeligere oppgave. Og når du spør, kan dette fremtidens arbeidsliv og hjemmekontor også hjelpe oss til å få til det på en bedre måte? Det kan godt være. Jeg tror kunnskapsgrunnlaget er litt lite. Og jeg tror det er ikke et svart-hvitt svar på det. Det er et både og. Altså, det vil variere mellom mennesker og mellom individer. Og så tror jeg det stiller veldig store krav til ledelse. Og det minner meg om, jeg har vært utdanningsminister en gang i tiden, og et sånn mantra i skolepolitikken som vi har snakket om i mange, mange tiår, et ideal som vi strekker oss etter, men ikke alltid får til, det er tilpasset opplæring. Altså skolen skal være tilpasset hver enkelt elev. Det er jo veldig, veldig krevende. Og jeg tror at et arbeidsliv som er mer variert med hensyn til tilstedeværelse på kontoret og hjemmearbeid, krever mer tilpasset ledelse, altså, for den enkelte.
og at det kan være mer krevende når du ikke hele tiden i det samme miljøet. Så jeg tror det muligheter der, men jeg tror ikke det for alle, og det slett ikke likt for alle. Mm. Men muligheter. Og vi kan sammenligne litt under pandemien, så reagerte jeg litt på når vi snakket om sårbare barn, så var det veldig mye fokus på de som hadde det verre under pandemien fordi de måtte være hjemme. Men ganske lite fokus på de som hadde det bedre under pandemien, de elevene, fordi de var hjemme, fordi de kanskje ikke har det så bra på skolen. Og det viser jo at det store forskjeller på elever, akkurat som på arbeidstagere. Jeg liker jo ikke sånne både og svar, men jeg skjønner at det kunnskapsgrunnlaget mangler sånn. Men jeg kan prøve meg på Trygve Svensson. Du er leder av Tankesmien Agenda, sentrum venstre Tankesmien. Det jo sånn at de som utenfor arbeidslivet, veldig mange av de sliter med, lettere psykiske lidelser, for eksempel. Paul var inne på det og sa vel ganske klart at tror ikke det så lett å onboarde folk via hjemmekontor. De må komme på jobb. Men det kan godt hende veldig individuelt. Hva tenker du om dette viktigste tema i arbeidslivet akkurat nå, inkludering i fjernarbeidperspektivet? Ja, altså det jeg helt enig med problembeskrivelsen, at vi har denne haikjeften. Og så synes jeg av og til vi glemmer noe. Og det at det blir liksom, det blir apolitisert. Vi snakker som at, ja, men det bare sånn det. Vi nødt til å jobbe mer. Vi nødt til å... Hva mener du med apolitisert? At vi ikke har noe med politikk og ideologi å gjøre? At perspektivmeldingen da, som Kristin Clemet trakk fram, at den liksom, når vi diskuterer den som om den eksisterer utenfor de politiske tyngdelovene. Det som realiteten jo selvfølgelig, eller for å ta det helt store bildet da, sant, Tore? Det var ikke sånn at vi først ble rike i Norge, og så fikk vi et velferdssamfunn. Det var omvendt. Vi bygget et velferdssamfunn. Det velferdssamfunnet har gjort oss rike. Så min grunninnstilling til denne debatten at vi trenger nye, store velferdsreformer, på tannhelse, på skolemat, på mange andre områder. Og det vil løse det du opptatt av, nemlig inkludering. Fordi hvis barn, unge, kommer inn i arbeidslivet, eller skal ut på dette, skal ut i arbeidslivet, og kommer dårlig utstyrt fordi vi ikke har investert nok i dem, da får vi et kjempeproblem. Så jeg mener vi står i et litt sånn eksistensielt øyeblikk for velferdssamfunnet Norge. Vi har et bra velferdssamfunn, men ulikheten har økt dramatisk siden 80-tallet. Og det ikke en enkel oppgave å snu den utviklingen. Det en stor, stor politisk oppgave. Jeg tror det kommer til å ta tid. Jeg tror vi kommer til å bruke mange år på det. Okay. Men det veien inn. Og da vil du kunne få folk som Paul ute etter, som vil kunne håndtere all denne usikkerheten som det nye arbeidslivet. Altså, Pauls oppfordring var å løfte blikket, men jeg startet med hjemmekontor og onboarding, og du løftet blikket noe voldsomt akkurat nå. Ja, okay, vi skal ta i tak i det, men hvis vi kan få et svar rundt dette med hvordan fremtidens arbeidsliv, gitt at det består av mer fjernarbeid, hvordan skal det inkludere flere? Pauls budskap traff meg rett i hjertet, for jeg, sånn 43 år gammel, har jobbet noen år, elsket korona på mange måter. Hjemmekontor, nøte. Men jeg ansatte også et par unge folk i løpet av den perioden. Og jeg merket hvor mye de gikk glipp av i den perioden. Og det synes jeg var kjempe... Og det var jo folk som hadde fått jobb i en tankesmie. Så de var jo i utgangspunktet ganske privilegierte. Så det åpenbart at dette noen kjempedilemmer. Vi nødt selvfølgelig å få folk til å samles. Altså jeg er jo en tankesmie som eid av arbeiderbevegelsen. Bare tenk på ordet. Bevegelse. Hvis du sitter på hvert ditt hjemmekontor, så er du på en måte ikke en bevegelse. Så det klart at vi må finne måter å organisere dette samarbeidet på, sånn at klubben kan møtes, sånn at tillitsvalgte kan møtes, sånn at ansatte kan bygge fellesskap. Det helt avgjørende. Det var ikke meningen å drepe den ideologiske debatten som jeg tror kan bli spennende. Vi skal komme tilbake til det, for jeg synes det interessant. Og jeg legger merke til at Kristin Clemet omtaler velferdsordningene våre som veldig generøse, mens ofte fra den siden så omtaler de som veldig gode. Og der ligger noe av kanskje konflikten. Men jeg vil gå til deg, Even Bolstad. Du er leder av HR Norge, som er en interesseorganisasjon for mange som jobber med HR, altså mennesker. Dette første punktet som handler om inkludering og oppspillet fra Paul, hvilke tanker gjør du deg om det? Jeg tror det kjempeviktig, og så tror jeg at one size fits one er det kloke mennesker som har sagt. Og jeg tror at nå har vi vært i en grøftekant i 50 år, etter den industrielle revolusjonen, så den var så suksessfull at
alt ble rigget rundt det som funket der. Samlebånd, standardiserte oppgaver, lav kompetanse, det som var utgangspunktet. Og så har vi beholdt store grader av dette systemet her sånn, inn til dit vi har vært nå frem til mars i fjor. Og så plutselig så kom det en enorm destabilisering. Så nå har vi vært i en grøftekant i 50, 60, 100 år, og så har vi plutselig beveget oss over en annen med bare hjemmekontor. Nå tror jeg det er på tide å komme opp av grøftekantene, opp på veien, og der kan du faktisk velge hvor du skal kjøre. Og dette må være tilpasset enkeltindividene, må være tilpasset kollegafellesskapet og de du er til for. Og en del av det som Paul spilte opp her, sånn, det går jo på disse randzone-medarbeiderne. Og vi vet jo at noen av de som fikk det tøffest i første fase, det var de som hadde litt psykiske utfordringer, og som hadde jobben som en mestringsarena. Nettopp. Og så ble de kastet hjem. De hadde beintøft. Så det er jo på en måte det litt usynlige i dette, hvor samspillet mellom det å ha et fysisk fellesskap og enkeltindividenes behov, kanskje har blitt undervurdert før koronaen traff oss. Men virksomheten var rett på ballen med dette her. Så. Jeg tror at det er deilig å være i en forsamling som har en sånn nørdete tilnærming, og oss som liker sysselsettingsraten, og synes det er en vakker indikator på suksess i samfunnet. Jeg er helt enig, og det å få opp sysselsettingsraten, det er som det du sier, det er, hver av oss kan arbeide med, eller vi kan få inn flere. Og jeg tenker at det er veldig tabloidisert tre typer arbeidstakergrupper i Norge. Mm. Det er folk flest, hvem noen det er, men det er den klumpen på midten. Det er de som har det relativt privilegiert. Vi som står her er nok i den gruppen her sånn. Og så er det de som er randsonen den andre stedet. Og veldig mye av det vi har snakket og hypet i forhold til hjemmekontor, det er jo kanskje å tilføre folk flest noen av de kvalitetene som vi som står her kanskje har hatt i mange år. Uten å gå helt inn på det politiske igjen. Men det er en del kvaliteter i det å ha særskilt selvstendig uavhengig stilling. Og det er mange som har fått det, men det er også mange som er tvunget ut i det. Og det du sier om frivillighet, det tror jeg er enormt viktig. Og du må ha en arena som gir muligheter, både for de som sliter, men også for de som faktisk gjør andre aktive valg. Da har vi vært en liten runde på dette med inkludering. Altså det jeg legger merke til nesten alltid når vi diskuterer arbeid og inkludering, fordi vi har ikke lykkes med det. IA-avtalen, altså inkluderende arbeidsliv, som partene har jobbet med i mange, mange år, har ikke lykkes på inkluderingsbiten. Når du hører dette, Paul, og du hadde standpunktet ditt, var at du trodde ikke at en økt grad av fjernarbeid vil hjelpe sårbare grupper inn i arbeidslivet. Det krever noe annet. Hvordan tolker du svarene som kommer? Dette er jo fryktelig vanskelig og en krevende tilnærming. Så aller først vil jeg si at jeg er vel ikke helt enig med alt Even sa om grøftekanter. Vi kommer jo fra verdens beste arbeidsliv, faktisk, hvor mye man er bra, selv om man ikke skal stå fast i alt det gamle. Men nok om det. Men når det gjelder det med inkludering, så tenker jeg vi har ikke lykkes med å få plass dette der, og de som har lykkes, det er deler av privat sektor. Og da er jo, uavhengig av pandemien, så er vi helt avhengig av å lykkes bedre med dette. Det ligger som et sånt faktum, og uavhengig om det er politisert eller ikke, så er det noe som vil være godt for absolutt alle i Norge, inkludert næringslivet. Det er det rimelig bred enighet om, og godt dokumentert egentlig. Og så er spørsmålet, hvordan skal vi få til dette her når varehandelen er jo de som har lykket best med dette her, og der er det noen gode erfaringer. Og det de sier er at de som står utenfor og skal inn, de må få hjelp over den kneika der, og når de kommer inn der, i yrker som kanskje ikke er de mest kompetansekrevende, så blir de veldig produktive, veldig gode arbeidstagere, men de må følges opp veldig tett. Så jeg har hørt under pandemien at mange sier at dette er jo en gave til de med mildere psykiske lidelser, for da kan de, kanskje de har sosial angst, kan de sitte hjemme på hjemmekontoret sitt og bli inkludert i arbeidslivet, og det er feil. Poenget er at de krever noe ekstra, og vi er helt avhengig av som nasjon å få de inn. For det vil være bra for alle.
Og da synes jeg at de perspektivene der har vært forsvinnende lite fremme i den debatten her, og det kjempeviktig å løfte det opp, selv om jeg helt enig med det alle sier, at dette ikke noe quick fix og enkelt, og det ikke noe svart-hvitt svar på det. Men jeg synes i hvert fall når vi tar den debatten nå, nå sitter rundt på alle arbeidsplasser og bestemmer hva skal vi gjøre fremover, da tenker jeg bare ta av skylappene og ta litt mer samfunnsansvar, fordi det, sekundært er det bra for alle. Kan vi ikke gå så langt som å si at hvis vi definerer inkludering i arbeidslivet som det viktigste, altså få flere til å jobbe, så må jo det være det viktigste vi tar hensyn til når vi skal bestemme om vi skal ha mer fjernarbeid eller mindre. Det kan ikke bare ta hensyn til hva som passer arbeidstakerne best, eller hva som mest komfortabelt, Trygve. Ja, og det... dette er jo en sånn forsamling der vi kan nørde litt med rapporter, ikke sant? Og vi hadde, og det må jeg bare si til Paul, ekstrem nytte av å snakke med han når vi gjorde vår rapport. Vi er jo eid av LO, største arbeidstakerorganisasjonen, men de holder oss litt i ørene, og av og til tvinger de oss til å liksom selge en, gå til de og si, her et prosjekt, lag en rapport. Og det gjorde vi med Handel og Kontor, det tredje største forbundet. Og de er jo nettopp splittet, sånn. De er de folkene som Paul snakker om, som jobber i butikk, og så har du de på hjemmekontor. Og en av de store, og det, liksom en av de store tingene som kom fram der, er jo at fagbevegelsen, og der kan jeg, liksom, kan jeg være det kritiske fagbevegelsen her da, er at de må liksom løfte blikket og ikke få det til å handle om hvor bra bredbånd du har, eller hvor god kontorstol du har hjemme, og den typen ting. Men det må handle om de store spørsmålene, så hvordan du organiserer det, hvordan du inkluderer, og så videre. Så det vil jeg liksom bare... det der kommer til å ta noen år, tror jeg. Mm. Men det blir et sånn kjernespørsmål. Og nå har vi jo faktisk et maktskifte, der fagbevegelsen kommer til å ha betydelig større innflytelse i Norge. Så egentlig er det en liksom gyllen mulighet for LO nå til å være med og påvirke hvordan hjemmekontorarbeidet skal være. Og jeg kommer til å mase ganske mye på fagbevegelsen, for at her må de liksom virkelig step up og være med å forme det nye fagorganiserte hjemmekontorlivet, rett og slett. Hvis vi nå et øyeblikk holder oss til inkludering av de som står utenfor, så vil jeg legge til en ting, og det er at når jeg sa generøs velferdsstat, så har det sammenheng med at vi har tross alt verdens største offentlige sektor blant demokratiske land, og verdens største velferdsstat, sånn cirka. Mm. Og vi er jo veldig vant til at vi snakker om at når vi skal få til noe godt, så henvender vi oss til staten og til velferdsordningene, men vi burde kikke mer på privat sektor ofte, og private bedrifter. Og Civita har nylig gjennomført et prosjekt som kalles Bedrifter i front, hvor vi hadde lyst til å se på bedrifter som går foran i å løse viktige velferdsoppgaver, eller viktige samfunnsoppgaver. Det kan dreie seg om klima, men det kan også dreie seg om inkludering. Og det er mange bedrifter som gjør veldig mye godt arbeid, og som vil lære av det vi nå har vært igjennom, for å kunne gjøre et enda bedre arbeid. Så det tror jeg, og jeg tror man skulle trekke det mer frem i offentligheten egentlig, fordi at de kan ofte være spydspisser som lærer bort til velferdsstaten, så å si, hvordan man skal løse. Et godt og kjent eksempel er jo Johan Andresen, som driver med sosiale entreprenører, men det er mange andre bedrifter og virksomheter som gjør tilsvarende ting, og som dere kan høre på og lese om på hjemmesiden hos oss, under den hashtaggen Bedrifter i front. Men så har jeg lyst til å legge til en ting at jeg sa jo sted at vi kan også øke arbeidsinnsatsen vår ved at vi som allerede jobber mer. Og det er jo en problemstilling på noen arbeidsplasser, tror jeg, hvis man får denne hjemmearbeid, og liksom at man flyter litt mellom arbeid og fritid. For det kan få folk til å stå lengre i arbeid, at man har den muligheten. Det kan det gjøre, men det kan også få folk til å jobbe kanskje mer enn de bør. Altså at man føler seg presset til å jobbe til alle døgnets tider. Så det er mange sider av denne saken. Hvis jeg skulle si en ting, jeg synes det har vært veldig mye læring i pandemien, hvis jeg skal si, sånn oppsummere litt, så vil jeg si at jeg er veldig positivt overrasket over hvordan vi har greid å opprettholde produktiviteten også på min egen arbeidsplass. Men det er en type produktivitet som handler om å telle litt. Mm. Det er jeg mer usikker på, hvordan det har gått med innovasjonen. For jo mer man er, jeg tror, altså, produktivitet, det handler jo om å få mest mulig ut av ressursene, arbeid og kapital. Men skal du virkelig få mye ut av de ressursene, så må du være innovativ. Og det tror jeg forutsetter møter mellom mennesker. Det er ikke noe du gjør like lett på Teams og Zoom og hjemme alene. La meg bare legge til, altså Cecilie Asker i Aftenposten har også gjort en mastergrad, det er en kvalitativ studie, hvor hun viser nettopp det at det som manglet i pandemien er disse sosiale møtene i kreative yrker, hvor da arbeidet skjer i samspill. Vi skal komme tilbake til det, fordi du nevnte også viktigheten av kompetanseoverføring, men du har bedt om ordet til dette, Even, først. Ja, jeg tror altså arbeiderbevegelse, jeg liker den tilnærmingen, og jeg tror nå det aller viktigste vi gjør nå, det er ikke å
kjempe for å standardisere løsninger. Vi i en læringsprosess, og så det det at vi skal ha en fleksibilitet som også inkluderer det at et tilpasset løp, utdanningsløp, som du sa, markedsføring kaller det customizing, det akkurat det samme vi snakker om, at vi må forsøke å tilpasse oss best mulig det arbeidsgruppen og de enkeltindividene. Da må vi ha vekslinger hele tiden. Og jeg tror også bevegelsen her, sånn, det er vi snakker ikke om enten hjemmekontor fullt ut, eller kontor hele tiden. Vi snakker om bevegelser hele tiden, vekslinger, tilpasninger. Og for meg så jo dette også en demokratiseringsreform, ved at man rett og slett flytter makten ned til det enkelte individ og arbeidsfellesskap, og erstatter kanskje mye av den sjefskontrollen, lederskapet, med en form for sosial kontroll, som også veldig mange vil respondere veldig positivt. Jeg synes det utrolig spennende, og for i 2013 så var jeg så heldig, og det virker jo som uendelig lenge siden nå, men da var jeg så heldig å være statssekretær i Næringsdepartementet, og vi la fram næringsmeldingen. Ganske sent i perioden, så den ble liksom litt lagt i en skuff når den nye regjeringen tok over. Men det vi gjorde der, det var noe litt nytt i næringsdepartementssammenheng. Vi tok inn forskning på sosial kapital og tillit, og snakket om hvor enormt mye det har å si for norsk produktivitet. Men da, eksempelet vi typisk brukte når vi snakket om det, det var sånn, hvorfor kan et verft på Vestlandet konkurrere med hele verden? Ikke sant? Det var liksom gutter i kjeledress. Og det svaret var jo klart, for at ok, du jobber, du er sveiser, men hvis sjefen kommer forbi og du synes noe suger, så sier du til han, dette suger. Sånn er det norske arbeidslivet. Fordi vi har høy tillit til hverandre, fordi vi har sterke fagforeninger, lav ulikhet, det betyr at du ikke er så redd for å gi beskjed. Poenget er jo, det er jo ikke alle som jobber i et verft på Vestlandet, sant? Vi jobber veldig mye mange andre steder. Så den, og jeg synes kanskje vi har vært litt dårlige til å ta den suksessoppskriften som liksom arbeiderbevegelsen har et stort eierskap til, og få den inn i hele dette nye arbeidslivet. Og det synes jeg en veldig spennende problemstilling. Kort kommentar. Norge jo verdensmester i tillit. Ja. Altså, går du på gaten i Norge og møter et tilfeldig menneske og spør, tror du han eller hun som går ved siden av deg og som du aldri har møtt før, vil deg vel? Så svarer 8 av 10 nordmenn ja. I Bulgaria sier 8 av 10 nei. Og det jo klart at når det kommer inn i lederskap og medarbeiderskap, altså det du sier om Vestlandet, altså en annen dimensjon etter sånn, det jo det at hvis du har et tunnelarbeid, da, for å si det sånn, som også skjer på Vestlandet, så vil man veldig ofte ta, møte på et problem, så vil man løse problemet inni tunnelen. I andre land så vil man gå ut og tilkalle en sjef som skal ta en beslutning. Dette handler også om høy kompetanse i det ytterste ledd. La oss forsøke en liten bro over fra tillit, og som jo har ført til autonomi, og veldig høy grad av autonomi i arbeidslivet. Paul, du var litt inne på det. Hvis vi går til det neste tema, mer fleksibilitet, større tillit, større frihet, hva kan det gjøre, altså som følge av mer fjernarbeid for eksempel, hva kan det gjøre med de kravene vi har til oss selv og som arbeidsgivere har til arbeidstakere? Ja. Og da begynner man å nærme seg litt sånne kilende spørsmål som er sånn vanskelig å debattere, men det burde være mulig, ja. Fordi det finnes ikke noe fasitsvar på dette nå, for vi går inn i det ukjente. Jeg er helt enig i alt som er sagt med verdien av tillit. Det jo det som faktisk har gitt norsk konkurransekraft, det at vi tar beslutninger på lavt nivå. I Norge så er det jo sånn at vi som arbeidstagere blir nesten lokket med på et løp, fordi vi får mulighet til å være med å påvirke innenfor ramme og retning som er satt av arbeidsgiver, som gjør at vi produserer bedre enn de fleste andre, og det er vi helt avhengig av som et høykostland. Så det har vært den norske suksessfaktoren. Og så tror jeg kanskje nå da, når vi står her og kikker ut og skurer ut og skal rigge fremtiden, at kanskje noen bestiller spørsmålet at ja, vi er aller lengst fremme på det. Det vil jo da si, hvis vi snur det på hodet og sier at vi tar størst risiko hvis vi strekker den strikken enda lenger også, fordi det er jo ikke noe, det finnes jo ikke noe evidens på at tilliten er uendelig stor. Inntil tre vokser inn i himmelen heller. Så vi er nærmere, hvis det finnes et stup, så er vi nærmere det stupet enn ganske mange andre land som kan ta ut mye potensial gjennom høyere grad av autonomi og fleksibilitet nå for enkelte arbeidstakere, kan nærme seg vårt gamle nivå. Så det er ting vi bør diskutere, okay. Tenker jeg. At det ikke bare er sånn at tillit er bra, la oss ta enda mer. Det er provoserende å si det, men jeg tror vi skal ta de debattene.
Kristin Clemet, autonomien er høy. Kan det bli for mye? Og i så fall, hva gjør det med den høye produktiviteten og kravene vi setter, som vi må ha, som Paul har vært inne på, at vi er så få, vi er høykostland, så vi må være så produktive. Den formelen fungert. Hva kan skje hvis autonomien, som følge av fjernarbeid og så videre moderne arbeidsliv, blir enda høyere? Altså, ja, vi har jo veldig, veldig høy trivsel i norsk arbeidsliv, altså 9 av 10 eller noe sånt nå trives godt på jobben. Arbeidet er viktig for folk, ikke bare arbeid, men også det å være på arbeidsplassen. Og jeg mange har tenkt at det offentlige bildet vi får av norsk arbeidsliv etterlater inntrykk av mer konflikt enn realiteten egentlig er, et min oppfatning. Vi kunne gjerne kalt vårt arbeidsliv for et samarbeidsliv, fordi det er så mye samarbeid. Det er flate strukturer, det er ikke langt til toppen, og så videre. Og jeg må si at det interessante som du var inne på, jeg var også arbeidsminister for veldig mange år siden i 1989, og da måtte jeg ut og holde mange foredrag om fleksibiliseringen som truet arbeidslivet, og hvor arbeidsgiverne var den store liksom, trusselen, og i og for seg jeg som hadde bakgrunn fra Høyre. Men så har jo årene gått, så har det skjedd forbausende lite egentlig i arbeidslivet i forhold til hva man fryktet den gangen. Hva var det man fryktet? Man fryktet veldig et sånt løsarbeidersamfunn, ja, og hvor sjefene bestemte alt. Ja. Mens i virkeligheten så er jo andelen fast ansatte er jo skyhøy og har nesten ikke beveget seg, selv om det er lommer i arbeidslivet hvor det er problemer. Men nå er jo også arbeidstagerne interessert i dette, og da kommer jeg tilbake til dette med ledelse, fordi ledelse er jo ikke bare sånn som vi snakket om nå, eller liksom en sjef som tar beslutninger. Selvfølgelig så innebærer ledelse at du til syvende og sist også skal ta beslutninger, men god ledelse, det innebærer jo å bevare denne tilliten og ha denne samhandlingen på arbeidsplassen som gjør at du kan ha stor grad av valgfrihet og likevel ha tillit til at du ikke på en måte jukser med det. Men til slutt vil jeg si, det finnes, altså blind tillit er ikke bra. Vårt samfunn er et tillitssamfunn, men vi driver også kontroll. Det er også kontroll. Vi har fraværsregler i skolen, og vi har kontroll av Stortinget. Ja, enn så lenge har vi fraværsregler i skolen. Ja, så ikke sant, tillit er bra, men blind tillit det er ikke bra. Trygge. Du, kanskje det er på tide å trekke fram det vakreste ordet i det norske arbeidslivet. Trepartssamarbeidet. Konfliktpartnerskap. Ok. Og det er rett og slett fordi at vi, konflikten mellom arbeid og kapital, det høres litt sånn marxistisk ut nesten, men alle moderne markedsøkonomier er preget av den. I Norge har vi et konfliktpartnerskap. Grunnen til at vi har høy tillit, det er at arbeidstakerne har mye makt. Det er det som skaper tillit, at de er organisert og har mye makt. Og det er jo selvfølgelig det skumle her. Sånn, vi kan snakke om hjemmekontor og alt mulig. Hvis du går, nå er vi rett med Oslo Plaza. Hvis du går 50 meter bort til gaten og står i noen minutter, så vil du se en fyr komme på en sånn, fordømt sparkesykkel som han har leid med en app, og så jobber han for Fedora eller Volt eller noe sånt, og er ansatt ved en app. Det er realiteten akkurat nå når vi står her og snakker. For ganske mange hundre mennesker akkurat i denne byen. Som gir oss gode tjenester. Som synes det er kjempebehagelig å få den Fedoraen rett igjen. Men altså, den, jeg vet ikke hver gang jeg ser det, jeg ser han, fyren har ikke råd til å kjøpe seg en sykkel en gang. Så han har funnet seg en sånn elektrisk sparkesykkel som man kan leie for en viss sum for dagen, og så er han ansatt via appen. Han er ikke organisert, han har ikke et arbeidsmiljølov, et arbeidsmiljø. Fedora har riktig nok fått tariffavtale, men det er mange av de som ikke er organisert. Dette er realiteten i Norge i dag, og jeg synes det er dritskummelt. Og i Norge har vi bare litt av det. Hvis du ser internasjonalt, så er jo, se på Amazon-arbeiderne og sånn, så er det jo veldig, veldig alvorlig. Så det at egentlig så står vi, sant? Jeg synes jeg er helt enig med deg, det er masse bra muligheter, men det er også et litt sånn himmel eller helvete øyeblikk. Vi snakker om autonomi, men vi snakker selvfølgelig også om grenseoppgangen til dette nye arbeidslivet. Even, du har også sagt tidligere, vet jeg, at denne distansejobbingen eller fjernarbeidet kan føre til en slags sidestilling mellom innleie, utleie, konsulenter og ansatte, at det kan gå utover for eksempel det som Trygve nå snakker om. Hvorfor det? Vi er jo, tradisjonelt så har vi sett på virksomheten som et lukket system. Det er de som kommer på jobb. På utenlandsk så snakker man veldig mye om talent-ekosystem, ikke sant? Altså at det er en trend som kommer. At man har partnerskap, man har underleverandører, man henter flinke folk og spesialistmiljøer andre steder fra. Og at vi kanskje har vært for rigide i forhold til hvordan vi har stengt oss inne i virksomheten. Så hvordan vil fjernarbeide bidra til? Ja, nå har vi hatt en erfaring med at vi faktisk kan jobbe fra utenfor fabrikk, kontormurene. Og
Jeg tror jo det, veldig mange har hatt veldig mye positive erfaringer. Jeg jobber en del internasjonalt, og vi har aldri jobbet bedre sammen enn det vi har gjort under korona. Dette læring. Og jeg tror jo at på et eller annet tidspunkt så kommer hvordan vi tenker bildene våre av hva en organisasjon de kommer til å bli litt mer fleksible. Og jeg tror at partnerskap, det å hente kompetansemiljøer andre steder fra inn i virksomheten, noe veldig, veldig mange trenger, særlig når det går fort. Og det kan også gå over landegrenser, har vi jo veldig, veldig fort oppdaget nå. Så jeg tror at den læringen av dette her sånn, kommer til å påvirke hele organisasjonsperspektivet, altså hvordan vi tenker hva en organisasjon egentlig på sist. Ja, nå ble det kanskje litt avsporing her, for det flere som snakker om ulike ting, men altså jeg vil bare si litt om trepartssamarbeidet i Norge som vi har hatt siden mellomkrigstiden. Arbeidstagere, arbeidsgivere og myndighetene, det har vært veldig viktig for Norge, har vært veldig positivt for Norge, men det er som det sies i ordet, det er et samarbeid, det er et partnerskap, og det kan komme ut av balanse. Altså for det første så må det være en balanse mellom arbeidsgivere og arbeidstagere på den ene siden og myndighetene på den andre. De kan ikke overta Stortingets oppgaver. Så må det være en balanse mellom arbeidstagere og arbeidsgivere. Det det ikke alltid. Og så må det være balanse innad på arbeidstagersiden og innad på arbeidsgiversiden, og det det heller ikke alltid. Så det kommer litt av og til litt ut av balanse, men så justerer det seg gjerne inn igjen. Og jeg tror at når man da fremhever fagbevegelsens betydning, det selvfølgelig glimrende, men jeg tror man også har undervurdert for eksempel arbeidsgivernes interesse av å ha fast ansatte. Altså at de opptatt av stabilitet, forutsigbarhet, oppbygging av kompetanse og så videre. Så det har vært viktig. Og så vil jeg si en ting til. Hvis disse organisasjonene skal møte fremtidens arbeidsliv, så må de rett og slett være flinkere selv. Jeg synes ofte de klager over at de ikke har nok medlemmer, at de ikke rekrutterer nok, om de skal ha ordninger fra staten, enten det er fra fradrag for fagforeningskontingent eller hva det skal være. Så tror jeg de selv må gå inn i fremtiden og på en måte gjøre seg attraktiv for nye typer arbeidsgiver og nye typer arbeidstagere i en ny tid. Jeg har vært med på det selv på NHO-siden da jeg var ansatt der, hvor alle snakket om NHO som om det var en sånn fossil som nå bare gikk inn i solnedgangen, og da må man selv forandre seg. Og det mener jeg at også må skje på arbeidstagersiden. Jeg aner en spire til en større debatt om akkurat dette her. Jeg er litt enig. Ja, du sa jo det i starten. Ja, vi har sagt det. Det er jo en av oppgavene våre, er å holde LO i ørene og si at de er nødt til å gjøre seg enda mer relevante. Okay. Så det er jeg helt enig med. Også samtidig så er jo LO og arbeidstakersiden totalt underdekket i norsk offentlighet. Det er altså kanskje den viktigste politiske kraften i Norge, og det skriver, bare les avisene, les Aftenposten, Dagens Næringsliv, de skriver litt om det, men vi skriver på en måte som om 90% av befolkningen vår tilhører øvre middelklasse, og det er et problem. Dose mediekritikk også på siden. Paul, du bar ordet. Ja, nei, for jeg tror dette er en sånn god illustrasjon på det jeg tror blir viktig, og det er at folk, når vi nå sitter og skal ta de beslutningene om hvordan vi skal rigge oss fremover, jeg tror alle er enige om at vi ikke skal tilbake til helt der vi var, og at vi skal ta ut det potensialet som ligger der, både det vi har lært og det vi er nødt til å være med på, uavhengig av om det er bra eller dårlig også, fordi verden går fremover. Men et poeng er jo at veldig få, synes jeg, snakker om at fleksibiliteten vil jo gå begge veier. Ikke sant? Så den fleksibiliteten du snakker om, og det du snakker om, det må folk skjønne at vi går begge veier. Så hvis du da skal få gå på ski i lunsjen, så må du hente inn den tiden litt senere på dagen eller på lørdag. Og da blir det veldig uoversiktlig for en arbeidsgiver som er opptatt av fleksibilitet, selvfølgelig her også. Da vil det være selvfølgelig at da kontakter du de på kvelden og på lørdag og på søndag. Og der synes jeg kanskje mange tenker at den situasjonen vi har hatt i pandemien nå, hvor jeg tror arbeidsgivere flest har vært litt forsiktige, fordi de har vært veldig takknemlige, fordi folk har åpnet hjemmene sine for at man skal jobbe der, så har man kanskje ikke vært så tøft på, men det er helt naturlig og helt forventet at man faktisk forventer tilbake noe også når man gir fleksibilitet. Og det er jo det som er tillitsdimensjonen, og da er vi tilbake til hvor høyt vokser treet, om det når himmelen, eller om det kan gå andre veien. Takk for at du tok oss tilbake igjen til autonomidiskusjonen, for dette er noe av funnet i kunnskapsoppsummeringen til STAMI, nemlig at det er en fare for at man visker ut skille
mellom jobb og privatliv. Og jeg har hørt Telenor si at nei, det skal de sørge for, men de er fortsatt for den fleksibiliteten med den skigåingen, så lenge de gjør jobben sin i antall timer. Hvordan ser du på faren ved å viske ut disse grensene? Du var faktisk litt inne på det i sted. Nei, altså jeg tror nok litt på en sånn strukturert form for fleksibilitet. Altså det må være noen rammer. Jeg tror ikke noe på at det blir veldig mye bedre hvis man sier at du skal jobbe hjemme hver tirsdag og onsdag, skal være på kontoret de andre dagene. Da er det jo ikke noen ny fleksibilitet, det er bare en annen form for rigiditet. Så man må bygge på valgfrihet, hva den enkelte ønsker og behov, men det må være en viss struktur i det. Jeg skal ikke gå inn på hva slags struktur vi lager i Civita, men det er det vi gjør i Civita. At vi kommer til å jobbe på en annen måte enn vi gjorde før pandemien. Og jeg kan bare være helt ærlig på at jeg før pandemien var litt mer mistenksom overfor dem som hadde hjemmekontor. Der har jeg forandret oppfatning. Det som også kalles GJ-hjemmekontor. Men vi vil ikke ha det sånn at vi ikke vet om morgenen hvem som kommer når og sånt nå. Det skal være en viss form for orden i sysakene. Også fordi jeg tror at vi må ha noen møteplasser for å være så innovative som vi kan være. Jeg var litt omvendt da. Jeg var den som var mest glad i hjemmekontor før pandemien. Og bare sånn, hallo, vi jobber i tankesmie, vi skal sitte og tenke lange tanker, skrive, lese bøker. Hvorfor har ikke vi mer hjemmekontor? Men det var veldig sånn pull i organisasjon for at vi skulle være på kontoret. Så nå synes jeg nå må jeg begynne å tenke litt annerledes, for nå har jo alle blitt forelsket i hjemmekontor. Og det er en type arbeid som jo da passer til det, konsentrasjonsarbeid og så videre. Men Sven Tore, kan jeg bare få si ett ord om en dansk bok og noe vi ikke har snakket om i det hele tatt. Du skifter helt tema, tenker jeg. Ja, jeg må bare gjøre det, fordi at 50% av norske arbeidstakere, for de er dette totalt irrelevant. Bussjåfører, de som, altså veldig mange skjønner ikke denne diskusjonen. Ja, hjemmehjelp er ikke hjemmekontor. Nettopp. Og det må bare nevnes. Og da vil jeg bare si en dansk bok som jeg synes alle her burde lese. Lars Olsen, Det forsvunne folk. Det er litt i forlengelse av dette mediekritikken min. Han hadde vært i dansk offentlighet lenge, og han så liksom, ok, hvem er det vi skriver om? Jo, vi skriver om folk som har disse diskusjonene her. Hvordan skal vi få denne work-life balance til å gå opp? Hvordan skal vi få hjemmekontor til å gå opp, og så videre? Og så begynte han sånn, ja, men hva er det folk i Danmark egentlig jobber med og lever av da? Og så gjorde det kjøttskjærere, butikkarbeidere, hele den pakken der. Men det er bra det, ja, at du løfter opp det. Takk. Ja. Og da kan jeg også komme med en politisk analyse. Og grunnen til at sosialdemokraterne styrer Danmark nå, det er fordi at de leste boken til Lars Olsen. Og så de, ok, dette er jo våre folk. Og så begynte de å henvende seg til det igjen, og så vant de valget. Og det er den politikken de fører. Så det er såpass lett å vinne valg, altså du kan bare lese en bok. Ja, ja, ja. Men det løfter opp det perspektivet som vi også sa vi skulle snakke om, nemlig hva denne fleksibiliteten til de privilegierte grupper, du nevnte den delingen av arbeidslivet, at du har liksom noe i midten, og så har du noe på sidene. Men hva denne diskusjonen og den utviklingen av å gi mer fleksibilitet til de allerede privilegierte, hva skjer med et arbeidsliv som Trygve er inne på, hvor flesteparten ikke snakker om work-life balance, i hvert fall ikke på den samme måten som vi gjør her. Noen tanker om ulikhetene som kan øke, da, og da snakker vi ikke om de tradisjonelle ulikhetene i samfunnet, men altså på arbeidsplassen. Et poeng i hvert fall er jo at det vil skape noen skifter til rekruttering til enkelte yrker som vi er helt avhengig av for å få samfunnet til å gå rundt i et godt arbeidsmarked. Ja, hva legger du det at vil skifte rekruttering? En del av de yrkene her er jo kjent for tidlig avgang på grunn av arbeidsmiljøutfordringer, selvfølgelig. Så de som også, ikke kan ta hjemmekontor? Det har med lønn å gjøre, det har med mange ting å gjøre, selvfølgelig. Så rekrutteringen til den type yrker kan bli mer krevende, og spesielt innenfor helse- og omsorgsyrker, hvor du tenker å være veldig god i å framskrive demografisk utvikling, for å skjønne at der vil vi ha mye mer. Jeg tror ikke robotiseringen kommer til å klare hele det, ta hjemme om det regnestykket der. Og da mener jeg at jeg kan sitte sånn hjemme og tenke jeg er best på hjemmekontor, men hvis jeg er opptatt av at det skal være god eldreomsorg når det blir min tur til å få det, så vil det være bra for alle at vi har en eller annen sånn form for systemisk tilnærming som nasjon for å sikre at de yrkene også er attraktive fremover. Men forstår jeg det rett at hvis vi har et fremtidig arbeidsliv med mer fleksibilitet, mer hjemmekontor, mer sånn, så blir det mer attraktivt for de som kanskje kunne tenke seg å jobbe de andre yrkene til å velge de mer friere yrkene eller de yrkene som skaper eller har den fleksibiliteten. Er det det du er redd for? Selvfølgelig, og så er det jo det selvfølgelig hva slags samfunn vi skal ha. Den debatten for disse da, det jeg er opptatt av er egentlig om vi får nok attraktiv arbeidskraft til å gjøre
den type yrker, og at vi indirekte selv gjør oss som bjørnetjeneste nå, som enkeltindivider, fordi vi tenker kortsiktig, dette er best for meg akkurat nå. Ja, nå oppfattet jeg at premisset for denne debatten var at vi skulle diskutere de som jobber på kontor. Mm. Men jeg vil ikke karakterisere alle som har kontorarbeid som privilegierte. Altså, det tror jeg er å gå... Nei. Men det er klart at dette her, hvis det blir slik at det blir stor grad av fleksibilitet for de som arbeider på kontor, så er det jo opplagt at det er masse mennesker som ikke kan gjøre det. Hvis det er sykepleiere, lærere har jo delvis gjort det. Men dette vil jo bli ganske tydelig når man skal velge utdanning og arbeid. Og jeg er ikke helt sikker på at det vil fremstå som mest attraktivt alltid å ha en sånn kontorløsning, enten er hjemme fleksibel eller ikke. Vet ikke hvor mange ganger vi hører at «Nei, jeg vil jobbe med mennesker». Altså masse mennesker, mange som jobber med praktisk, sånn at folk vil tiltrekkes, hvis de tiltrekkes til sykepleieryrket, så er det jo en inngitt betingelse at du rett og slett må fysisk på jobb, og det vil de vite. Så jeg er ikke så redd for det, for jeg tror interessene våre er veldig forskjellige, og det kontorlivet tror jeg slett ikke er attraktivt for alle. Hvis jeg hadde vært på noe sted med, så hadde jeg hatt, og det har dere sikkert, laserblikk på det som vi vet kommer, og det er tillitsreform. Og det er et sånt stort ord som veldig mange, spesielt sentrum-venstrepartiene, har snakket om. Men det er et gigantisk ord som skriker etter å fylles med innhold. Vi jobber en del med det i agenda og prøver å samle... Hva er tillitsreformen? Tillitsreform er rett og slett... det er rett og slett at vi må ta og lære fra disse delene av arbeidslivet som fungerer aller best. Og så må vi applisere det også for eksempel i offentlig sektor. Vi gjør en sånn arbeidshypotese som ikke er bekreftet, som handler om... Hvorfor er det så mange som går av tidlig med pensjon, når de egentlig kunne stått litt lengre i jobb? Dette er litt sånn svager forskning, men jeg kjenner flere som liksom, de er 65 eller noe sånt. Egentlig så trives de på jobb, men så er de drittlei av skjemaer, av kontroll, av den typen ting. Typisk kvinner, offentlig sektor. Og så bare tenker de sånn, hva skal jeg gjøre? Skal jeg forholde meg til dette, den rigiditeten der min fagkunnskap ikke... blir anerkjent, der jeg ikke har tillit til å gjøre jobben sånn som jeg mener han er best, eller skal jeg bruke mer tid i Spania? Okay. Skjønner du? Mm. Så det, tillitsreform, det er løsningen på denne arbeidsgruppen som ikke kan ha så mye hjemmekontor, som skal stå i helse- og omsorgsyrker, i læreryrker, i politi, alle disse er ekstremt viktige, og det er i støpeskjeen i disse årene, fordi at alle de rødgrønne partiene hadde lovet tillitsreform, men vi vet ikke helt hvordan han blir, så det er kanskje det mest politiske spennende. Er ikke så rødgrønt lenger nå, da? Nå er det mer... Ja. Altså, det politiske flertallet er jo overveldende rødgrønt. Fortsatt enig. Hva tenker du om det vi snakker om nå, om denne ulikheten som kan oppstå som følge av et fremtidig næringsliv som ikke hensyntar de andre arbeidsgruppene? Jeg tror de ulikhetene som alltid har vært der er blitt mer synlige. Mm-hmm. Jeg tror at flere av den gruppen som jeg kalte folk flest, får en overgang til den privilegierte gruppen, som gjør forskjellene enda mer synlige. Og jeg er helt enig med deg, at for noen så er det attraktivt, for andre er det attraktivt. Men det på en måte å kunne gå inn i en valgsituasjon, om du skal velge det yrket eller det yrket, og faktisk ha en tydelighet rundt det, det tror jeg på en måte mange måter er avklarende. Mm. Og så er det også i forhold til det du sier i forhold til tillitsreform, altså et av paradoksene som ligger i dette her, sånn at vi har en arv som gjør at vi har styrt etter tid, både mengdetid og når på døgnet tiden skal være, og det er veldig, veldig mye bra i det, men når du slipper løs og ikke i samme grad kan styre på tid, så blir det styring på transparens, altså at du logger hva du faktisk driver med og hvor du jobber. Men det blir også mer styring på prestasjon. Og paradoks i dette her, det ligger jo at ved å slippe mer løs, så kan dette oppleves faktisk hardere for mange av de som... Fordi du må bevise at du faktisk jobber. Altså, det er det som kommer ut i andre enden som du måles på, ikke hvor mange timer du har lagt ned. Vi nærmer oss slutten. Et av de temaene som vi ikke har vært inne på, som vi lovte vi skulle snakke litt om, det er det du var inne på, Paul, som handler om at de som trives best borte fra jobben, har gjort, i hvert fall i pandemien, er de som savnes på jobben. Fordi det handler om å overføre kunnskapen de har til de som er på jobb. Dette her med samhandling og læring i et fremtidig næringsliv, hva tror du, Kristin? Hva er... Du var litt inne på dette med kreative yrker og behovet for å være sammen, men
Men dette jo et generasjons, kan hende være et generasjonsskille også, mellom hvem som trives best, ikke i Spania, men i hvert fall hjemme på hytta. Å jobbe. Hva utfordringene i det? Nei, altså nå blir dette veldig sånn anekdotisk, føler jeg, men for å ta... Er det en ministerpost til nei, men, ikke har fått med oss? For å ta min egen arbeidsplass, ja. Så har jeg folk hos meg som så intellektuelt stimulerende for andre, at det veldig viktig at de fysisk kommer på jobb av og til. Men de jobber ikke når de på jobben. De jobber hjemme. Altså, de kommer på jobben for å snakke med andre. Og, for å stimulere. Ja, stimulere, ja. Ja. Og så jobber de hjemme. Så jeg tror det så mange måter... Men ikke det en del av jobben? Altså, ikke det som poenget av det? Men det er så mange måter å gjøre dette på, og derfor vender jeg tilbake. Jeg manisk opptatt av ledelse, og av god ledelse, fordi at jeg tror det begynnelsen på at en organisasjon blir god, og med ledelse mener jeg ikke å gå rundt og sjefe og styre alltid, men det å lede mennesker. Og det jo også det morsomste med ledelse, etter min oppfatning. Jeg har tenkt mye på, for jeg har alltid vært leder og liker det veldig godt. Og det jo å få nå resultater sammen med andre. Det nesten ingenting som mer stimulerende og mer gøy. Og her åpner det seg veldig mange muligheter, så vil jeg gjerne sagt litt om tillitsreform, men det det kanskje ikke tid til. Så, nei, jeg tror kanskje ikke det Så da skal jeg droppe det. Programlederen her. Okay, jeg helt enig med i forhold til ledelse, men ledelse på norsk jo et veldig sånn sørlete ord, for at det innebærer to ting. Det ene det som du snakker om, altså lederskap, pleier jeg å kalle det. Det andre styring, management heter det på utenlandsk. Og du trenger begge deler. Men det som veldig ofte skjer, det jo at man får for store doser management-styring som hemmer lederskapet. Men hvis du, det liksom den ene grøftekanten igjen, den andre grøftekanten, det jo hvis du slipper alt fritt og anarki, ikke sant, uten styring. Så det liksom å finne dette optimumet mellom to krefter som i utgangspunktet i konflikt med hverandre. Og jeg tror jo, som deg, at det å frigjøre mer rom for det gode lederskapet, det jo det vi har sett har virket, og som vi må bare må... Og der kanskje offentlig sektor en ekstra stor oppgave, for historisk og tradisjonelt så har man lagt mindre vekt på lederskap i offentlig sektor enn i privat sektor. Og det desentraliseringen, dette. Trygge. Og det det tillitsreform skal løse, rett og slett. Og det derfor det det mest spennende politiske verkstedet som skjer. Så her må alle som opptatt av norsk arbeidsliv være på. Da skal du få lov til å knytte ut noen kommentarer til dette, for dette høres vakkert altså, ut. Tillit, hvis du ser på de rødgrønne partiene, så det noen som faktisk sier at de skal gå bort fra mål- og resultatstyring i offentlig sektor. Det tror jeg ikke kommer til å skje. Og så det noen som formulerer det slik at de bare vil ha mindre kontroll, rapportering og skjemavelde. Ja, det mange yrkesgrupper som opptatt av skal ha mindre. Det hadde vært veldig, veldig bra. Ja. Jeg tror dessverre bare at politikerne sin egen verste fiende her, fordi det det mange måter det politiske miljøet, et samspill med mediene, som hele tiden forlanger petimeterkontroll over det som skjer i offentlig sektor når noe går galt. Og derfor så jeg dessverre litt pessimistisk med hensyn til å få det til. Og hvis man setter opp, som de rødgrønne partiene også har gjort, mange nye mål, for eksempel hva man skal oppnå i skolen, så vil noen spørre, ja, hvordan skal vi vite om dere når de målene da? Hvordan skal vi kontrollere det? Så dette her en ganske stor nøtt å løse, så jeg tror man skal love for mye. Vi løser den ikke her på 3 minutter. Ja, da må du være uhyre kort. Jeg kjempeenig med Kristin, fordi at, vet du hva jeg lengter etter? Jeg lengter etter en av situasjonen der det har skjedd et eller annet i offentlig sektor, et eller annet sted. Noen har gjort en tabbe, sant? Og så det en mellomleder. Det bør ikke leite så fryktelig lenge til det. Ja, men det kommer til å skje. En ny tabbe. Samfunnet samfunn, mennesker mennesker, vi gjør feil. Og da har jeg lyst til å ha en leder som står og sier, vet du hva, dette skikkelig ille, dette skal vi lære av, vi skal forbedre oss, men vi skal ikke innføre en ny kontrollrutine for å undersøke, skjønner du? Fordi at, fordi at det folk så livredde for å gjøre feil, og de så livredde for å bli arrestert for det, og derfor så sikrer man seg på den måten, og det døden for tillit. Jeg må gå til Paul, for vi nærmer oss slutten. Du spilte opp noen viktige utfordringer i ditt innlegg, og du var opptatt at vi skal løfte blikket, at vi skal se på de konsekvenser vi nå har vært innom, om inkludering, om autonomi, og ulikhet og så videre, når ledelse, eller ikke bare ledelse, men i dette trepartssamarbeidet, eller i hvert fall partssamarbeidet, skal bestemme seg for hvordan arbeidslivet skal bli fremover. Hva tenker du når du har hørt diskusjonen? Hva gjenstår? Jeg tenker at nå går det webinarer og konferanser daglig rundt omkring hvor man snakker om hjemmekontor. Mm. Det som har vært Stamis intensjon med dette her, som en del av vårt statsoppdrag, det å prøve å få inn noen andre momenter i den debatten og prøve å berike den. Og da blir det litt sånn dilemmabasert. Så jeg har lyst til å bare minne veldig kort om at en passende dose hjemmekontor, hvis det frivillig og det passer arbeidets art,
og det god samhandling mellom arbeidsgiver og arbeidsgiver, så det bra. Så det ikke noe sånn, vi ikke noe dødere på dette her. Men det en god del andre elementer som har vært ganske borte i den offentlige debatten og den som går på hver arbeidsplass. Vi har prøvd å løfte de litt, fått fram dilemmaene, og det ikke lett dette her. Det ganske store ting, vi går inn i det ukjente. Og det synes jeg vi har fått til ganske bra med deres ideologiske diskusjoner også på toppen, som selvfølgelig hører hjemme, fordi det tangerer alt, og det det som gjør det så vanskelig. Men jeg håper at folk løfter litt blikk og ser litt utover både den enkeltes arbeidstagers perspektiv og også virksomhetenes perspektiv, for det det egentlig IA-avtalen handler om, at vi i trepartssamarbeidet tar et større ansvar for å utvikle samfunnet, fordi det sekundært best for alle igjen. Og da blir hjemmekontor viktigere, for det det som katalyserer ganske store endringer i arbeidslivet nå. Okay. Og det må vi ikke glemme. Og det skal vi ikke glemme, Paul. Men da kan du se dette i opptak for å høre akkurat det samme en gang til. Så med det så sier vi tusen takk til Kristin Clemet, Trygve Svensson, Even Bolstad og Paul Molander. Og tusen takk for at du så på.